Ja, man har nog bott i denna hytta i närmare 2 år nu. Jag och Vettla Jentom i Dina. Vi klarar oss ju med. Ja. Det var en idiotbana. Dagarna går ju med lite Playstation-spelning. Jag sa att det var en idiotbana. Ja väl. Ett nödland är det då? Nu är huset våras snart färdig uppe. Det innebär ju såklart att jag må ta på mig arbetstöj och vara fysiskt aktiv. Det går ju då. Nej, alltså en bygger ju på gott och ont. Är det inte det de säger? Ser bra ut nu alltså. Ja. Hæ? Nesten. Jeg har til og med klart å få opp et lyspunkt der. Og når en sitter med alle avgjørelsene selv, du har ingen å sparre med, så blir jo da utfordringen større når du tenker på hvordan skal sluttresultatet bli. Og da er det jo sånne ting som ikke bare da å bli ferdig med huset og tegningene, men også på en måte dekorasjoner. Du kommer til det stadiet, så. Så i dag så er jeg her nede for å se på en måte hvor ting kan henge, hvordan ting kan bli, altså. En har jo litt ting som en vil pynte med. Altså, for eksempel, hvor skal jeg ha den? Skal den bare stå i vindueskarmen? Her kommer trappen. Opp der. Når den kan henge der. Altså, hvor skal denne stå? Jeg vet ikke. Ikke nå. Nå er ikke rekkeverket oppe enda. Kom jo opp til slutt. På kino eller kom han til meg. Kanskje han får lov til å bli med ei tur. Bastard, Vestlandets kuleste rockeband, er på hugget med nytt album. Kanskje bare gjelder du har lyst til, så jeg blir. Bastard, kanskje, i salg nå. Vil du ha en kopp kaffe? Jeg liker jo å se film. Jeg synes det er gøy.
projektor som ska hänga där. Jag måste självfølgelig träcka ledningen så på en måte kom ut av väggen här. Och här ska det ju stå reclinerstolar med sån kopphållare i mitten då, mellan två stolar. Och den väggen där blir ju självfølgelig däckad av VHS-kassetter. Och bord är ju alltid kjekt att ha i stua. Så då ska vi se om folk vill gå och se filmer på kino eller komma ner till mig. Må jo finne en plass. Man kan ikke bare hive ting rett opp. For eksempel, denne kan passe seg fint på veggen her. Med tanke på at dette er ikke badet da. Jeg var jo en tur i New Jersey der de spilte inn akkurat, ikke akkurat denne filmen, men del 1 i serien. Og da vattnet som jeg tok med meg fra staten ligger jo her i grunnmuren. Så jeg tenker at det kan jo bli passende å ha den plakaten utenfor badet da. For da synes jeg passer egentlig ganske bra. Og liker å ha litt spennende ting rundt om. Altså... Jeg må jo ha mulighet til å legge ting på forskjellige plasser. Altså. Jeg tenker at denne passer seg ikke på do. Megaflis igjen og henter meg mer fliser. De var ikke så jævla små, nei. Appå. Satan. Botten. Jeg har aldri jobbet i hus før, så det forundrer meg ikke når det faktisk skjedde. Det gjør jo satans vondt også. Au. Faen ikke god, kan ikke bygge hus før, det er faen altså. Det. Ser dere noe, eller? Er det noe spesielt?